Hallo, alle sammen. Hjertelig velkommen til Live Healing i dag, 21. november. Nå måtte jeg tenke. Vi er i november, vi. Skal vi se om vi får lov å sende live i dag. Satser på det, ja. Så gi meg gjerne et lite vink om dere hører meg greit. Vi har hatt sånn lydutfordring her. Men jeg håper at vi skal få gjennomføre livesendinga i dag, så nydelig. Jeg bare sitter her på gulvet her i konferansesalen vår, for vi holder på å jobbe. Jeg har noen fantastiske gjester her, kunder, så vi skal gjøre litt livesending som vi pleier å bruke. Så hei til dere som kommer inn. Gjerne si at hei. Og gjerne si et lite ja, at du ønsker å motta healing i dag. Sånn at jeg får se dere. Ellen og Elbjørg og Elsa og Hilde, Anne Bente, Annika og Selvi. Annika Trine, hører meg bra. Tusen takk, så bra. Det er ikke opptak nå, det er live, Liv Marit. Lyd og bilde er fint, så bra, Annelise. Randi, nydelig. Tromsø. Elbjørg, så bra. Charlotte. Britt, Anne, Solveig, fantastisk. Så hvis du ønsker det, så del veldig gjerne denne liven videre, sånn at flere kan få lov å være med. Hei til Anne Margrethe og Annika, Ingela, Anne Irene, Vibeke, Kristin, Aina, ei Hommelvika. Nydelig. Så jeg skal gjøre en liten introduksjon i dag før vi går inn i healing, fordi at jeg har det har vært en meget spesiell uke. Hvordan har uka di vært? Veldig gjerne del i kommentarfeltet, fordi vi ser jo at i oppvåkninga nå så er det sånn at vi jobber med de samme tingene som skjer, og det er helt fantastisk. Samtidig så kan det være litt tøft under denne oppvåkninga med alt som skjer. Så denne uka har vært en meget spesiell uke, for å si det mildt. Og jeg skal dele litt essensen av det, fordi det er også litt viktig å og dele, hva skal jeg si, jeg kaller det news from the universe. Og det er litt sånn at det skjer litt samme type ting, og mennesker kan oppleve litt de samme tingene, selv om vi er på helt forskjellige plasser. Veldig intens, spesiell uke, men mye positivt. Så bra, Anne, takk for deling. Marianne sier sterke fullmåneenergier, smerte. Og raskskiftende energi. Sant? Travel uke. Stine, velkommen. Mye sykdom på jobb. Ok. Interessant. Litt turbulent. Mye opp og ned. Hei, Guri. Hei, Jan. Nydelig. Annika, sterk energi. Er så viktig å være i hjertet. Ja, ikke sant? Hei, Synnøve. Hei, Anna-Maria. Gjerne del bare et lite ja om at du ønsker å motta healing. Det er ikke til meg, det er til universet. Jeg er bare en kanal, men i og med at jeg er på jorda, så kan vi sitte her på live. Hei, Anne Jorunn. Har deg på lista mi. Hører snart fra meg. Det er crazy times. Nydelig. Så la meg dele litt det jeg har sett denne uka. I denne uka så har, hvis jeg kan kalle det tema, så har temaet vært nullstilling og jeg kaller det 2.0. 2.0 av livet. Sant? Så for å forklare det litt sånn enkelt, så er det som om vi avslutter den gamle også. Det er jo det jeg jobber veldig mye med, den gamle storyen. Sant? Den gamle storyen som vi har levd. Så det er akkurat som om vi nå avslutter den, og så går vi i null. Og noen vil oppleve det som om de mister all energi. Noen vil oppleve det som om de ikke skjønner meningen med livet lenger. De lurer på hva i alle dager er meningen med livet. Noen vil oppleve det
som om de får et fullstendig kaos, for alt blir liksom bare kastet opp i lufta. Alle ballene er i lufta, og de bare aner ingenting hva de skal, hvilken vei videre. Noen vil oppleve det som om de kjenner at de bare renser og skreller av lagene, de detoxer, og de gjør seg klar for det nye. Så, og hvis du kjenner den her, du føler at du går helt i null, eller at du bare, du står foran et veiskille, sant? Så det er liksom det gamle avsluttes, og så går vi inn i en sånn null, og samtidig så bare eksploderer alt. Er noen av dere som har kjent på det, hvor du, akkurat som du bare kjenner at du lader opp, at det kommer til å eksplodere, at du bare, det er akkurat som du buldrer, og du vet ikke hva som skjer, men du bare er liksom i ferd med å eksplodere. Og noen har allerede eksplodert, sant? Og det bare er, sant, fullstendig kaos. Og noen har landet. Så vi er bare litt forskjellige. Det er liksom en sånn her vaskemaskin og sånn. Og det som skjer da, er at du begynner å se på neste del av livet ditt, det jeg kaller for 2.0. Sant? Det at du, for mange så føles det ut akkurat som du begynner et nytt liv, eller akkurat som du begynner en helt ny retning, eller hvis du allerede vet livsoppgaven din, så er det akkurat som livsoppgaven din eller sjelsoppgaven kommer på et helt nytt nivå. Sånn at du ser at du hele livet egentlig har levd livsoppgaven, og at du nå bare skal leve den på et nytt nivå. Og mange opplever at alt det de har opplevd i livet gir plutselig mening. Når vi begynner å gå inn i det nye, så ser de, oi, det er jo en mening at jeg hadde de utfordringene, eller fikk den sykdommen, eller møtte den kjæresten, eller flyttet dit, eller tok den utdanningen. Plutselig gir det mening. Også det som før så ut som feilskjær. For min del så jeg har... Jeg skal ikke gå inn i detaljer på det, men jeg fikk diagnosen uhelbredelig kreft i 2013, og i mange år, helt fra jeg var ungdom, så hadde en energi inni meg som om jeg skulle dø når jeg var 45. Og så møtte jeg noen som kunne fortelle det samme, at i hvert liv så dør kroppen min når jeg er 45, men ikke i dette livet. Så jeg føler at jeg har startet et nytt liv, og her på mandagskvelden så fikk jeg se veldig mange av mine tidligere liv, når jeg døde når jeg var 45, at jeg døde av kreft, at jeg ble drept, masse ting. Og jeg er 46 nå og er frisk, og skiftet også navn for noen år siden, fra Linda til Isa. Og det er en sånn bare klargjøring for det her nye. Ok, så det var litt, nå begynner energien å jobbe, så vi skal gå inn i healing nå, men det var litt som jeg håper kan gi dere et eller annet på veien videre, at det spisser seg til i forhold til meninger, i forhold til galskapen som skjer i verden, og at mennesker begynner å fighte som familie og venner, bare fordi at man har forskjellig mening om hva man skal gjøre fremover, sant? Og det å respektere hverandre, det å ta vare på hverandre, selv om man velger forskjellig, synes jeg og tror jeg er veldig viktig fremover, at vi ser forbi hva menneskene gjør, sant? At vi skal inn i en frihetsverden, tror jeg, en kjærlighetsverden, og før det skjer, så blir det veldig turbulent. Og da handler det om å stå i kraft av de, det handler om å leve ut den du er, og det handler om å leve i kjærlighet innenifra og ut. Og når vi med hele oss kan se menneskene, og se alle mennesker med kjærlighet, og også videreformidle med kjærlighet, sant? Og ikke være stygg mot hverandre, men å kunne snakke med kjærlighet, selv om vi har forskjellige meninger. Så Vi ser at det begynner å spisse seg til. Har dere opplevd det? At kommentarfeltene blir styggere og styggere og styggere. Og at vi nå skal inn i kjærlighetsverden. Så det er det jeg kaller for the purple world. Så la oss gå inn i energien nå. Gjerne lukk igjen øynene og si et ja eller et ja takk hvis ikke du har gjort det. Du bare sender energien om at jeg får lov å jobbe med deg. Det handler om
Det handler om å tillate å ta imot healing, sant? Det handler om å tillate å ta imot healing. Så gjerne lukk igjen øynene og slapp av. Å, Gunn-Marit, ses i morgen. Så koselig at du er med. Så fantastisk å se både nye og gamle. Så gi et lite ja om at du ønsker å være med inn i denne healingen. Og der var klokka 11.11, ikke det vakkert? Det er den, det er 21.11, 21, klokka 11.11. Henger dere med meg? 21.11, 21, klokka 11.11. Det er et fint tidspunkt å starte healingen på 11. Så veldig gjerne lukk igjen øynene og bare send et lite ja, takk, et lite ja. Tillat at healingen kommer til deg. Så start gjerne med noe dype inn- og utpust. Hvor du, hvis du ønsker det, kan telle til 4 når du puster inn. Holde pusten mens du teller til 4. Og så puster du sakte ut mens du teller til 4. Og det er en fin måte å bare lande litt grann. Og så kan du begynne å fokusere allerede på at når du puster inn, så tar du imot. Og når du puster ut, så gir du slipp på det du ikke trenger lenger. Så fantastisk. Så vi bare starter healingen. Og du kan velge å gi slipp når du puster ut. For det handler om å gi slipp på det gamle. Litt sånn som temaet denne uka som jeg delte, at vi gir slipp på det gamle livet. Det som ikke server oss lenger. Og her er jo mange som nå også har vært tema med at noen gir og gir og gir og ikke får tilbake. Så nå er det payback time, kjære deg. Nå skal du også ta imot og få. Velge å ta imot kjærligheten og healingen og alt det gode som kommer til deg. Og velge å gi slipp på det du ikke trenger lenger. Og du kan veldig gjerne identifisere hva det er for noe, sant? Hva er det du ikke trenger lenger? Kom bare med, Rubin, hvis du vil. Du kan gjerne begynne å identifisere også hva du ikke trenger lenger. Og identifisere hva du gir slipp på, sant? Jeg velger å gi slipp på den og den sykdommen. Jeg velger å gi slipp på vanskelig økonomi. Jeg velger å gi slipp på mennesker som ikke er bra for meg. Jeg velger å gi slipp på den jobben som jeg ikke ønsker lenger, sant? Hva enn det er. Og så tar du imot. Tar imot healingen. Tar imot det friske. Tar imot god helse. Tar imot overflodig økonomi, tar imot drømmejobben, tar imot menneskene som er bedre for deg. Sant? Så du tar imot, og du gir slipp. Ta imot og gir slipp. Og kjenn at vi er jorda. Vi har invitert inn moder jord. Og vi har invitert inn universet. Jeg sender alltid energien til universet. How may I serve you? Hva kan jeg gjøre for deg? For da sier universet, den rene kilden til oss, hva kan jeg gjøre for deg i dag? Så du kan bare ta imot, kjære deg. Ta imot og ta imot alt som kommer til deg. Og så går vi også inn i en renselse. Hvor vi renser energien fra hodet og ned til tærne. Renser ut og tillater alle energien som ikke er dine, å gå opp i lyset, i kjærlighet, og sendes tilbake der de kom fra. Du skal kun ha dine energier med deg. Det er da du kan manifestere alt du ønsker deg. Når dine energier er de som du jobber med. Så kan du ta kontakt med hjertesakra. Og bare ta imot healing til hjertesakra. Og noen kan kjenne at det blir litt hjertesmerte. Eller kjenne at det er på tide, det er på høy tid å gi slipp på noen ting.
Eller at du kjenner at du er overklar for det nye. Overklar for oppvåkninga. Virkelig. Virkelig overklar, så du bare lar healingen komme til deg, og du tar den imot. Og det er veldig forskjellig. Noen kjenner at de kan få en balanse, en total indre ro akkurat nå. Og noen kan nesten kjenne litt hjertebank. Det er fordi bare at vi er på sånn litt forskjellige plasser nå, før vi skal lande sammen inne i alt det gode. Kjenn at du bare velger å ta imot. Og at det er ingenting du trenger å prestere nå for å ta imot. Du bare velger, ja, tusen takk. Velg å ta imot og vit, kjære deg, at du fortjener det. Du fortjener det aller beste, og det er ingenting du trenger å gjøre for å fortjene det. Bare ved å være menneske på jorda nå, så får du det du er ment å få. Du får den healingen, den kraften som du har bruk for akkurat nå. Bare ta imot. Kjenn etter. Hva er det du egentlig ønsker å gjøre? Hva er din livsoppgave, din sjelsoppgave? Hvis du velger på øverste hylle, når ingen andre ser deg, hva er det du ønsker å gjøre? Hva ønsker du å bidra med i verden? Se om du kan kjenne at du allerede er der. Det finnes ingen begrensninger. Ingenting du trenger å stresse med. Alt bare kommer til deg. Når du velger å ta imot. La det få lov å komme til deg. Så kan vi legge til noen store spørsmål. Hvorfor er livet mitt så fantastisk? Hvorfor har jeg så fantastisk helse? Hvorfor er det så lett for meg å leve i kjærlighet? Hvorfor har jeg drømmejobben? Hvorfor lever jeg i økonomisk frihet? Hvorfor utfører jeg min mission, min sjelsoppgave med letthet? Hvorfor har jeg så mye energi? Hvorfor har jeg så nydelige mennesker rundt meg som også gir? Hvorfor er alle relasjonene mine så gode? Hvorfor har familien min det så amazing? Hvorfor er det så godt å leve? Hvorfor kommer miraklene til meg? Hvorfor opplever jeg mirakel? Og sånn kan du fortsette å sende ut de store spørsmålene. Og tro meg, hvis du bruker de store spørsmålene, så blir du overraska hva som skjer i livet ditt. For de er magiske. Ta et dypt inn- og utpust. Og se nå at du allerede er der. Du er allerede der du ønsker å leve. Alt er på vei til deg. Det er allerede tilgjengelig. Alt du trenger å gjøre, er å ta imot. For kanskje er det sånn at du har serva og gitt, og ikke vært så god på å ta imot. Eller kanskje har livet gitt deg en del utfordringer
og du syns ting er vanskelig eller har vært vanskelig. Vit at vi er i en oppvåkning, og det er nye tider som kommer nå. Nye, fantastiske tider som er her, og vi kan bare velge å gå inn i det. Vi kan velge frykten eller friheten, kontrollen eller tillit. Vi kan velge kjærligheten. Vi kan gi slipp på frykten. Omfavne den som et lite barn. La frykten få lov. Og gi slipp. Og igjen står kjærligheten. Kjærligheten for livet på jorda, for at vi lever akkurat nå. Kjærligheten for deg sjøl, og kjærligheten for alle de du møter på din vei. Tenk om vi alle kunne ha kjærlighet for hverandre. Hvordan ville verden sett ut nå? Det hjelper ikke bare å sitte og meditere og hømme, som man pleier å si. Vi har et uttrykk som heter 'love warriors', kjærlighetskrigere. Og ordet 'kriger' kan kanskje høres brutalt ut. Men se for deg det, at det vi gjør, er å røyse oss opp og stå opp for oss sjøl og stå i vår kraft. At vi trenger å bruke vår stemme, vi trenger å bruke vår energi. Og vi trenger å gjøre det i kjærlighet. Ta et dypt inn- og utpust. Fantastisk. Jeg kommer til å jobbe med energien et par minutter til. Du kan veldig gjerne lukke opp øynene. Og dele hvis du har lyst til å dele noen ting med meg. Så veldig gjerne gjør det. Jeg skal dele Det er sånn herlig energi, ja, som vi bare kan bade i og være i. Og det er fantastisk. Å bare kunne være i en kjærlighetsenergi og en healing. Ro og fred. Gjerne del tanker som kom til dere, eller opplevelser. Jeg følte voksesmertene i dag. Men nå bra og nydelig. Tusen takk, Iselin, Elin, Annika, Elsa. Herlig. Marianne, Dag. Fantastisk. Jeg skal bare dele en liten ting, og det er at jeg er på vei til Oslo nå. Frigjørende, fri flyt, nydelig. Tusen takk, blir litt svimmel. Drikk vann, husk å jorde ned. Drikk vann. Herlig, nydelig, lettere å puste, så bra. Fikk en vakker visjon. Å, så herlig, Vibeke, nydelig. Sært, tårene triller. Herlig, Støren. Nydelig. Det er jo noe annerledes hver søndag, det er derfor jeg gjør det live. Så herlig at så mange er med. Jeg har bare lyst til å snakke litt grann om neste uke, før vi avslutter. For at jeg er på vei til Oslo i morgen, og på tirsdag så skal jeg være i Oslo og ha en workshop. Både i Oslo og på nett. Og det handler litt om, ikke litt, det handler om å få et gjennombrudd, som jeg tror vi står veldig i. Det å så få denne oppvåkninga og få det gjennombruddet som mange ønsker seg.
om det er i kjærlighetslivet eller i helsa si eller jobben sin eller økonomien. Det er selvfølgelig aldri noen garanti for helse, men jeg tenker at hvis vi fokuserer på helse, så kan vi uansett få en bedre helse. Vi skal være i Prinsens gate 6. Jeg skal sende en e-post til alle som er påmeldt. Så vi har fortsatt plasser, så det går an å melde dere på. Hvis dere går på isa.no, iisa.no, den ligger på forsiden der. Så kan man være med på workshop enten i Oslo eller på nett hvis man ønsker det. Vi skal ha 4 rå timer sammen hvor jeg kommer til å dele metoden min, hvordan jeg jobber, vi kommer til å gjøre energisession, vi kommer til å mappe ut 2022. Så mye spennende, så du kan gå inn og lese det hvis du har lyst, hvis du kjenner at det kanskje kan passe for deg for å få en fin avslutning på 2021 og få en god 2022, så er det min mulighet til deg som du kan være med på i neste uke. Så fantastisk, Ann-Karin, helt overveldende, nydelig, kjærlighetsbad, ja, så vakkert, Anne-Maria, herlig, fantastisk. Ja, det er det du meldte deg på, Aline, da ses vi, gleder meg. Fikk varme i kroppen, styrken og rensen er så bra, nydelig. Jeg har bare sånne magiske, fantastiske, hva skal jeg si, mennesker som allerede er så hjertet sitt, så det er alltid så gøy når vi samles. Og det er sånn, er ikke alle hjertet sitt? Jo, vi er jo i en sånn fase nå hvor vi åpner opp virkelig for det å leve innanifra og ut. Og det er så fint når vi samles i det. Altså det å være og leve fra hjertet. Den her reisen fra hodet og ned. Så herlig. Det er sånn deilig energi, altså man egentlig bare har lyst til å sitte i det i hele dag, ikke sant? Tusen takk, så bra Nina, vær så god. Det er så bra når man får det man trenger, sant? Jeg har bare lyst til å kanalisere ned en beskjed til dere før vi gir oss. Er dere klar for det? Jeg skal fortelle litt hvordan vi gjør det. Energiflyt, Kristina, yes. Gleder meg veldig til å dra ned til Oslo. Jeg har også noen ledige timer i Oslo. Hvis noen vil booke time, nå kan du finne det på isa.no på veiledning. Jeg skal være der en uke nå. Jeg skal bare ta imot en beskjed, og når jeg tar imot en beskjed, så er det sånn at beskjeden høres veldig filosofisk ut, eller inspirerende, eller felles. Det du gjør er å bare være i ordentlig mottagermodus, og så vil den beskjeden, hvis du ser for deg at den beskjeden kommer som en energi til deg, og så er det også, sånn at energier transformeres jo til informasjon, sånn at du vil få den informasjonen som du trenger. Så det er en måte å kanalisere til en hel gruppe på. Er dere klar for det? Vil dere ha en beskjed? Det er jo sånn jeg kaller det news from the universe. Det er så mye informasjon som kommer ned. Og jeg synes det er fint å kunne gi en informasjon som kommer felles, men som allikevel blir personlig. Det du trenger å gjøre er å sette deg i modus igjen. Bare lukke igjen øynene. Og så tar du imot de ordene som jeg leverer, men det er egentlig ikke ordene som er det viktige, fordi det er energien i det som er det viktige. Og da bare tar du imot det, og så legger du merke til hva det første som dukker opp hos deg er. For det er den informasjonen som du skal ha. Så jeg pleier å si, legg merke til det du legger merke til, og legg merke til detaljene i det du legger merke til. Ok? Så bare lukk igjen øynene. La deg selv få lov å lande det fantastiske, kjærlighets, nydelige energien her nå.
Vi har også erkeengler i hvert hjørne. Det var noe som kom i går via min fantastiske angel manager, Nina Hansen. Det er så fantastisk når vi kan jobbe sammen og kan få hjelp av hverandre. Så se om du bare kan gå i null. Hvor du kan være i det her, hvor du ikke tenker på noen ting. Alt du hører er min stemme. Eneste du fokuserer på å høre, det er min stemme akkurat nå. Så skal vi ta imot beskjed, er jo bare en kanal som er her for å videreformidle. Og for å overføre healing til deg. Så ta kontakt med hjertet og hjertesakra igjen. Hvis du vil, kan du legge en hand eller begge hendene på hjertet og på hjertesakra. Og så tar du imot healingen, for det strømmer gjennom til deg nå. Så vil jeg bare sitte bitte litt i stillhet for å ta imot beskjeden som skal til oss i dag. Ok, det bare kommer med en gang, så jeg må bare videreformidle når det kommer ned. Etter en eksplosjon, så blir det stille. Frykt ikke stillheten, men la stillheten være hos deg. Når stillheten har vart en stund, så vil du også høre en stemme som vil guide deg. En guide som kanskje har vært med deg hele livet. Og når denne guiden snakker, så vil du få vite dine neste rette steg. Og kanskje er de neste rette stegene litt merkelig. Kanskje virker de litt rar. Eller kanskje ny. Eller det kan være noe du har tenkt på for lenge siden. Da kan du kjenne etter i hjertet ditt, og få en bekreftelse på hvilke steg du skal gå. Og når du da går de stegene, så kjære, vakre sjel, gå i tillit, gå i kjærlighet. Ikke vær redd for å stå opp for deg selv. Stå i din kraft, og vit at det er en grunn til at du lever akkurat nå, for i denne oppvåkninga, som vi har nå på jorda, så skal du vite det at oppvåkninga er mye, mye større enn det dere tror, enn det dere mennesker på jorda tror. Det er ekspansjon, det er eksplosjon, det er nye liv, det er nye samfunn, det er nye verdener som skapes, nye landsbyer, nye byer. Nye måter å se helse på, nye måter å se økonomi på, nye måter å se jobb på. Alt er nytt. Og hva er det du skaper i denne nye verden? Hva er ditt bidrag? Du vet det innerst inne, det som brenner og gløder inni deg. For det som du skal ut med, det som er din stemme, det er det bare du som kan utføre på denne jorda. Vit det at du er unik. Og din sjelsoppgave, det er det bare din sjel som kan utføre. Gå i takknemlighet. Gå i kjærlighet og møt alle mennesker med kjærlighet. Tusen takk. Ta gjerne et dypt inn- og utpust. Fantastisk. Når vi lever uten å trenge å prestere, når vi lever i tilliten til at det kommer det som skal komme, det er bare vakkert. Energiene er kraftigere nå
enn da healinga ble utført. Så for meg så betyr det at de ordene som kom her nå, som jeg kanskje trodde skulle være en setning eller to, unnskyld, de ordene var det mye healing i. Kanskje det sterkeste i dag. Så ta dem imot, og gjerne lytt til de ordene en gang til. Fordi at det kan være flere beskjeder som ligger til deg inni der. Gjerne sett deg ned med en notatbok og ta imot det som kommer til deg. Så de ordene kan du bruke til å få vite dine neste rette steg. Så da sier jeg tusen, tusen hjertelig alle sammen for at dere var med. Hvis du vil dele livesendinga videre, så blir jeg supertakknemlig for det. Sånn at flere kan oppleve healinga, sånn at flere kan få hjelp til sin vei videre. Hvis du ikke vil dele offentlig, hvis du syns det er litt rart å dele offentlig, full forståelse for det, det er ikke alle som er der ennå, så kan du dele i Messenger til noen som du kjenner kan ha bruk for det. Og så, fantastisk det dere deler. Så rosa lilla lys. Vær så god, alle sammen. Kirsten, disse ordene traff meg og bekreftet det jeg allerede har sett. Så bra, Anne. Herlig. Vakkert og sterkt. Så bra. Nydelig. Vakkert. Fantastisk. Det er enorme, kraftige energier nå. Tusen takk, dere som deler. Fall til ro. Så ønsker dere alle sammen en nydelig dag. Og hvis dere kjenner at dere har lyst til å være med på workshop med meg på tirsdagen, så er dere hjertelig velkommen til det. Finner den på isa.no. Du kan møte meg i Oslo hvis du vil det. Begrenset med plasser selvfølgelig der. Hvis det ikke passer å møte meg i Oslo, så kan du være med på nett hvis du passer deg bedre. Så du kan gå inn og lese. Og kjenne etter og se om det passer for deg. Og hvis du gjør det, så ses vi på tirsdag. Så jeg ønsker dere en fantastisk dag, alle sammen. Det er herlig. Fantastisk å være med på de søndagene her. Det er så kraftig energi når vi er flere samlet. Opplev en kjærlig bris fremfor meg med ro. Så bra, Stina. Nydelig. Så herlig. Del veldig gjerne hva dere opplever. Det er så fantastisk å lese. Liv Pernille sier, tusen takk, veldig sterkt, begynte å gråte. Det er forløsning, Liv Pernille. Forløsninger som kommer, det handler veldig mye i dag om å tillate å ta imot og gi slipp. Tillate å ta imot og gi slipp. Og vi gir slipp på den gamle delen, del 1 av livet vårt. Vi går i null, i kaos og eksplosjon og nullstilling. Og så inn i det nye livet, og det bare var vakkert og magisk og fantastisk. Og flere våkner opp. Det er så nydelig at flere og flere ser at oi, her er noe mer mellom himmel og jord. Her er mulighet med mirakler, med healing, med å skape nye liv, med overflod i alle de fire store, med frihet i kjærlighet, helse, jobb, økonomi. Uansett hva vi har opplevd før, uansett hva vi står i dag, så kan vi alle sammen transformere livene sine, og det er så vakkert. Så nyt alle sammen. Tusen, tusen takk for herlige kommentarer. Så herlig at dere er med, og husk at det er viktig, fordi uten dere så skapes ikke den samme energien. Så det er så viktig at det er så mange som er med på live også. Ha det bra alle sammen. Nytt dagen.